Hvordan kjentes det, stasjonsmester Ullberg, å flytte ifra flatlandet her oppe i Villfjellet? Ja, det var en svær overgang, skal jeg si det. Det var det. Jeg kom her opp i 1928, i august måned, og hadde vært på Vestlandet, i Bergen med andre ord, i 14 år. Jeg er jo fra Østlandet. Så det var en svær overgang for meg. Det var det. Jeg, til å begynne med, så hadde jo fint vær utover. August og september måned var riktig pene, husker jeg. Men når vinteren kom, så tok det ganske voldsomt på nervene. Og jeg fikk det med det å sove på det, ville være trett på det sent og tidlig. Men når jeg hadde strevet meg om første vinteren, så var jeg vel blitt akklimatisert, kan jeg tenke. Og senere har det jo vært betydelig bedre. Det er jo så at det er ikke alle som tåler klima her på Finse. Finse ligger jo høyt. Enkelte får det som sagt med å sove, og andre med å ikke å få sove. Nå, det er jo så, man kan jo bli tilvendt naturligvis, forholdene. Men vinteren her, den, i alle fall for meg, det virker den nok så hård, ja. I alle fall ifra, når vi får vinteren allerede så mange ganger i september, så er den lang helt til juli måned. Noe vår har vi jo slett ikke her oppe. Juni måned er jo i grunn den slemmeste måneden vi har, da kan man jo ikke gå på ski og ikke gå på bena. Så det stopp. Men det har vel også vært slik tross alt at ettersom året har gått her oppe for deg, så har de også mer fallet inn i vill natur, om de vil si det slik? Ja, det er riktig nok det. Og men når man kommer opp i grunn i så vidt høy alder, så er det begge deler å komme til fjells. De som kommer opp i en yngre alder, de tror jeg har lettere for å bli fortrolig med fjellet. Jeg synes nok det er, kan være pent her oppe, og vel, våren fremover er skjønn, det er når vi har fint vær. Men det er jo, stygge dager vil jo gjerne bli flertall. Det er så. Men vi har da råket folk her oppe som jeg har inntrykk av på ingen måte ville flytte ifra Finse. Ja, det er så. Det er individuelt. Men det er vel også nettopp som de sier, de har kommet opp her som unge gjerne. Ja, jeg kan tenke meg det. Det er jo som sagt ikke så godt å uttale seg så bestemt som det. Nei, det skilte seg vel er en van med byen og slik, så vært det jo et stort skifte. Ja, det er en voldsom overgang. Kommer fra en by også opp i en stor stillhet her. Finse, sier en, og så tenker en med en gang på snø og kulde og lange vintermåneder. Og synes at det er slik at skulle en måtte bo på en sted som Finse, så måtte en ha en helse som en bjørn og et tolmo som, jeg vet ikke hva slags dyr, er mest utstyrt med det slaget. Og så tenker en også i samme andedraget på at det er mennesker som må arbeide og leve slik midt oppe i høgfjellet. De må være her fordi at vi andre skal få høve til å komme over det. Finse er liksom noe med det høyeste på Bergensbana.
Og skal vi reise trygt og rolig over fjellet, så lyt det være noen der til å holde lina oppe, til å holde det hele i god gang. Det feller seg slik at vi har råket en av de som har bodd lengst på Finse, plogfører Nordby. Hvor mange år har de vært her oppe, herr Nordby? 32 år. Hva tid var de? Kom de beinveges ifra Setesdal? Jeg skjønner de er Setesdal i grunnen. Nei, jeg kom ifra Gullsvik. Den tid jeg kom opp her. Jeg arbeidde på jernbanen der. Og gikk beinveges inn i jernbanearbeidet her da? Ja, jeg gjorde det. Hvordan var det å komme opp slik midt i høgfjellet i ung alder og skulle innstille seg på å bo og leve her oppe? Ja, for den som er interessert i høgfjellet, så var vi svært fornøyde når vi kom opp her. I alle fall jeg for min del. De har alltid vært glad i høgfjellet. Ja, det har jeg. Hva slags arbeid var det de første kom til her? Det var en liten tunnel på vestsiden av Fagernuten. Der arbeidde jeg i 2 år. Det var på selve anlegget, det? Ja, de som har kortformen der. Og siden kom de over i det arbeidet de nå i dag har, da? Ja, jeg ble ansatt i 1907 som vanevokter. Og 1909 som vaneformann. Og 1913, eller 14, den 7. januar som plogfører. Og det har de vært siden? Det har jeg vært siden, ja. Som plogfører har de sagt fått teke mangt et hardt tak her oppe. Å ja, til dels nok så hardt. De sier det så rolig som ikke det skulle være noe, men de har vel et eller annet å fortelle ifra arbeidet? Ja, jeg har nok en liten historie fra 1921. Vi fikk et nok så stort sneras litt ned om oppsett stasjon. Det var en barnevokter som kom med i snedrase. Han stod på post der, de hadde signalpost. Stod med sin signallykt og visste klart for hvert tog. Og mens han stod der på post, så kom rase fra fjellet og begravte han i sneen. Snedredningsmannskapet ble da utkommandert til å rydde vekk linjen. Vekk sneen på linjen. Jeg var med der, og vi drev fra 15:30, og den ene morgenen, og helt til 22:30 den andre kvelden. Men barnevokteren fant vi ikke. Da kom det et nytt ras som holdt på å ta oss alle sammen. Så vi måtte avslutte arbeidet da. Gikk på igjen om morgenen igjen, på nytt, og rydda opp linjen. Barnevokteren har vi fremdeles ikke finnet. Siden så måtte vi gjøre skjæringen ren, dette var igjen på en tunnel. Og der lempet vi ned i sne og roterte vekk etter hvert, og der fant vi barnevokteren. Han stod oppreist inntil fjellveggen med sin signallykt i handen og var død. Så det var en nok så kjedelig historie. Og jeg hadde lekst visst mange leis til på fjellet. Og ja, til dels har det vært litt. Men de har vel ikke bare hatt harde dager oppe på fjellet. Når det viser seg ifra den rette siden, så er visst fjellet bra. Ja, vi har hatt mange pene dager. Med sol og klar himmel. Og godt skyføre. Vi ser sommeren er vakkert. Særlig vakkert. Med blomster og gras. Og pent. Hvor mange måneder av året må de ha ski på føttene her for i det hele å kunne komme hus imellom? En 6-7 måneder bruker vi som regel ski. Da kjennes det vel bra ut når det kommer tå i mark og en kan trø litt på mor jord? Å ja, det blir som noe helt nytt igjen da. Driver de mye fiske her oppe, eller jakt,
eller er det noe av det slaget å få tak i? Til begynner med var nok så mye av både fisk ut på vidda og vilt. Det var han overalt, både ryper og hare. Men i de siste årene har det ikke blitt noen ting igjen nesten ut av vilt. Fisk er nå litt igjen med denne minka. Men de er da ute og prøver han enda? Ja, når jeg er fristunder så tar vi som regel en tur. Her er vel flere mennesker her på Finse i dag enn det var det første året de bodde her oppe? Ja, her er noe mer. Men her var mer ekstra folk den gangen, så det vil anta det omtrent det samme. Har de aldri hatt... Ja, det samme, hvor stort er tallet? Ja, i rasjoneringstida, det som hørte til Ulvik, det var nå med helt til Mjølkfjell det. Da var vi 241 mennesker. Så jeg vil anta vi er omkring med et par hundre mennesker nå. Hvordan er det med skole og slikt her oppe? Vi har en god skole. Men vi har hatt en hard kamp for å få den. Vi har 37 uker og to del skole. Og et førsteklasse skolehus. Så skolen er bra. Flinke lærere har vi også hatt. Hvor stort kan barnetallet være på Jamne? Ja, her er en 15-16 barn. Og her har vært i noe over 20 de meste. De har vel kanskje ikke hatt noe særlig inntrykk av det, tross alt at de har levd isolert her oppe, eller hvordan har det fallet seg? Og når tiden går fort, den er så opptatt på alle områder, så tiden går særlig fort. Reiser de ofte ned til byen, enten det er noe østover eller vestover? Til det alminnelige er det sjelden. En tur om våren innom høsten. Og kan hende en tur når de har ferie om sommeren. Hvordan former dagliglivet seg for fjellfolket her oppe? Jo, det er så opp og ned det. Mange dager så er det stygt her, og mange dager så har vi det pent også. Det er trist når det er styggere og langvarigt. Men så kan det jo komme mange dager som det er pent også, når vi får solskin og stille og kan gå på ski litt, så er det nok så bra. Det går mye på ski. Ja, det blir ser om kveldene når vi har litt fri da. At vi kan gjøre en tur. Og sommersdagen er det vel gjerne fjellturer eller så? Ja, om sommeren når vi får litt fri, så drar vi for det meste på fiske da, på Harangervidden. Og det er jo nær sagt det interessanteste vi har oppe her. Det er mye å få. Ja, det var jo nok så bra før i tiden, men nå er det blitt mindre av det. Men det er jo moro å komme ut i fjellet. Enda de er i fjellet daglig? Vi er jo det, men fjell og fjellet, det er to forskjellige deler, det. Vidda er jo noe for seg selv, det. Det er frifjellet og arbeidsfjellet, kan en si? Man kan nesten si det, ja. Arbeidet, ja, det er vel... Ja, det er jo nok så slitsomt mange ganger, da. Mye snestorm og sånt om vinteren, så faller det jo nok så stressomt her. Ja, og de som er plogfører, Topphold, de har vel fått røyne det? Ja, vi har jo hatt mange rare turer her dag, Topphold. Hukser de noen særlige av det slaget? Ja, jeg husker jo en vi reiste ut ifra Finse, det var i førstingen av februar. Da skulle vi gjøre en snartur til Myrdalen, da hadde vi hver sitt liten kaffeflaske og to smørbrød der, da. Skulle jeg gå ut til Myrdalen en liten snartur med en roterende. Og vi kom først til Myrdalen neste kveld. Da jeg stående fast på et sted som heter Skjeldtuft. Og der stod vi hele dagen og langt opp på kvelden. At for rykende styggvær var det, så vi måtte bygge sneskjelmer rundt masken med en roterende for å komme løs. Kom vi nå endelig til Myrdalen da, etter mye strev. Skulle tilbake til Finse. Tog kull og vann på Myrdalen og likerand på Hallingsjei.
Så kom vi till ett sted som heter Taugevann. Där hade vi en kullstation och likadan vann. Där tog vi bara kull och vann. Och satte vidare mot Finse. Så kom vi till ett sted som heter Slira. Då har vi läns både för kull och vann. Då var klockan 4:30 om morgonen. Och då hade vi inte mer att göra vidare. Så ringte jag Finse och bad om hjälp. Och de svarte att de stod färdiga med två maskiner och en roterande skulle komma och hjälpa oss. Och var färdig till utryckning med en gång. Och icke rätt, ni huskar så gick de från Finse sån i 5:30 tiden om morgonen. Och kom omtrent på en 2 kilometer avstånd emellan oss. Jag höll dem på där hela dagen. Kom först till bygget där vi stod, det var klockan 9:30 om kvällen. Det var det på den närmaste 2 dagar jag hade varit ute. Det var snart tur. Det var inte riktigt snart heller, men vi kom ju fram till slut. Det var inte mycket mat jag hade att dela på den turen, känner jag. Åh nej, det var ju lite. Men vi har varit vant med mindre av det. Ja. Oj, ja. Till exempel i 1913 då, var det lite mat här då. Då var det, butiken hade de bara 4 säckar mjöl på lager. Och så blev det spiseskjeme ger till er familj. Gick en man och delte ut. Så brukte de upp järn och stekte bröd så länge de kunde bruka järn då. Och siden så var det att steka vaffler. Massa folk var det ju. Men det gick ju, det var ju lite många gånger, men de grejde sig igenom det. Var banan blockerat länge då? Ja, 12 dagar. Fick varken mjölk eller någonting på den tiden då. Men det kom igenom det? Oj, ja, det gjorde vi ju. Så hade vi ju bryt upp linjen en 12-13 kilometer från Finse. Då mötte vi garden då. Då var det ju jubel. Garden? Garden, ja. Den kom östen ifrån med reserveproviant. Ja. Flera kasser de drog på kölken då. Det vart nog ett mätte sig då? Det blev det helt välstånd då.